Dette er unggutten i norske farger som kunne overraske stort på hjemmebane i helga. Nei, det tror jeg blir kjempegøy. Ja, det begynner min forrige helg, og synes det var kjempeartig, og det å skulle få lov til å gå på hjemmebane, det tror jeg blir stort, og gleder meg veldig. 17-åringen er klar på hva som blir viktig i helga. Nei, for min del så er det viktigste å få et godt utgangspunkt fra hoppbakken, og jeg trives veldig godt oppe i hoppbakken her, så jeg tror det skal gå bra, og så får den bare gå så fort den kan på ski. Nå håper han bare at det vil komme masse folk til Vikersund og støtte han i hoppbakken og i løypa. Nei, jeg håper at det kommer så mange som mulig, at det blir et entusiastisk publikum, og det tror jeg det kommer til å bli også.